Nå vi i produksjonsavdelingen til Stangeskåne Kværni. Vi har en lang historie innenfor sagbruk, høvleri og butikkvirksomhet. I etterkrigstiden var K. Kværner en av landets ledende produsenter innenfor produksjon av alternativ A, høvlede takfliser av gran for taktekking, alternativ B, høvlede glattkanter til produksjon av musefeller, alternativ C, 15 mm rundstokk til norske skistavprodusenter.